Hello. Ja, Hei. Hei. Hvem er du? Åja. Ok, det er deg. Kom, slå deg ned med den falske bålet mitt her. Har du forresten med deg? Har du med deg terningen? Gi den til meg. Yes. Har du sett noe så skummelt før, hæ? Dette er terningen du kommer til å frykte. Spesielt dette symbolet. Velkommen til Brettspillet Takras. Jeg skal fortelle deg om brettspill, og ikke bare pusting, pesing og lidenskap. Men samtidig så er det nøyaktig det jeg skal snakke om, fordi spillet Dead of Winter handler om lidenskap og slite med dine medspillere og den terningen her. Hvem kan du stole på, og hvem kan du ikke stole på? Kan du stole på noen i det hele tatt? Vi sjekker ut Dead of Winter. Dead of Winter er et spill om zombier. Mange vil hevde at spillet ikke handler om zombier, men jeg må si at de gjør faktisk det. Fordi disse brikkene her, figurene her, de er meget sentrale i spillet. De kommer til å omringe deg, de kommer til å angripe deg og drepe deg om nødvendig. Og du må selvfølgelig drepe tilbake. Men si at du ikke liker zombiespill, eller zombie i det hele tatt, så synes jeg likevel du bør gi deg en sjanse. Fordi ja, det er et zombiespill. Men det er så mye mer enn et zombiespill. Det er egentlig mer om psykologien rundt spillet, med de andre spillene dine, og ressurshåndtering, og hva som er lurt, og ikke minst den terningen jeg har vist til deg. Jeg skulle gjerne hatt et ekte bål, men du vet, allting koster. Hvis du har lyst til å støtte Brettspillet Takras, så setter jeg stor pris på om du går inn på den linken her, patreon.com/takras, og så kan du se hvordan du kan støtte meg, enten der, eller ved å kommentere og si hva du synes jeg kan forbedre med videoene mine, og komme forslag etter det. Det setter jeg også stor pris på. Det er nemlig ikke alle de som er lojale mot resten av laget ditt. Nei, du har en personlig agenda. Kanskje du prøver å samle all maten, for du frykter at de andre skal spise maten din, nettopp din mat. Det kan du ikke ha noe. Så når det er din tur, så stikker du en tur på kolonialen, og så trekker du et kort. Nei, det var ikke mat. Beklager. Jeg må sjekke en gang til. Nei, det var ikke mat. Nei, dessverre. Sorry, folkens. Det er helt sant. Det var ikke mat her heller. Så nå fikk jeg mat. Og så legger du maten i bunnen av bunka, og tar maten for deg selv, som du kan ta. Og det er ingen som vet hva du gjorde. Det kan nemlig være en spiller som er en forræder, en ekte forræder, som ønsker at hele laget skal gå under. Hvis det skjer, så vinner forræderen alene i spillet. Dette er et sånn samarbeidsspill, hvor alle skal samarbeide for å vinne et felles mål, men samtidig så har du et eget mål også du ønsker å oppnå, samtidig som du vil oppnå hovedmålet i spillet. Og det er der på en måte utviklingen skjer, og du merker at andre spillere ikke oppfører seg som de burde gjøre, og ikke sier helt den fulle sannheten som de hevder de gjør. Og der har du hvor spillet skinner. Det er som dette som gjør spillet kult. Alle spillere har en personlig agenda som du ikke vet, samtidig som du kanskje finnes en forræder blant dere som ønsker at alle skal ha det feilt. Hvem er det? Klarer dere å finne personen? Klarer dere å sende den ut i eksil? Klarer dere å finne ut om det er noen i det hele tatt? Og hvis det ikke er noen da, klarer dere likevel å løse hovedoppdraget før tiden går ut? Det er det store spørsmålet. En annen ting som spiller interessant er disse kortene her. Det er sånn crossroads game, altså crossroads-kort. Du ser sånn, du kommer til veiskille, og så må du gjøre et valg. På toppen av kortet så står det når kortet trigger. Så spilleren til høyre for deg holder på dette kortet, sier ingenting om det, og leser kun på toppen der. Her står det da, hvis en spiller har en overlevende i kolonien, eller ikke på kolonien, så skjer det. Og ja, ok, stopp. Så kommer det spørsmålet. Hvordan skal du lese kortet? Det er to måter å gjøre det på. Det er å lese det, sånn som det står, eller bare hoppe rett alternativ 1. Du kan enten legge tre mat på kolonien, eller du kan la være. Ok, det var kjedelig. Hvis du spiller på den måten, så vil jeg ikke anbefale Dead of Winter til deg. Hvis du kun er interessert i å vite valgmulighetene og hva du får og taper, ikke spill for det. Dette spillet må leses opp, og du må på en måte være en del av spillet og innleve litt av spillet. For eksempel her så står det da, den skittne dama ser på deg i forvirret stillhet. Håret er skikkelig vridd opp som et rottereir, og ekkel gjørme dekker armene, beina og fjeset. Frue,
Er du i orden, spør du. En plastikk kjøttpose henger på siden. Og det ser ut som det er mat i posen. Men nå merker du kjøttkniven i høyre hånda si. Frue, jeg er ikke her for å skade deg. Nei, vi har venner, og vi er en trygg plass. Har du lyst til å komme med oss? Dama løfter opp kniven og skriker. Hold deg unna dette her! Dette er mine penger som har spart! Det er en annen måte å gjøre det på. Og så kan du lese opp valgene, og personen som spiller kan gjøre et valg utifra det. Det er sånn du skal spille spillet her. Du må virkelig ha innlevelse. Hvis ikke du gjør det, så spiller flatt, kjedelig og dødt. Og veldig mye avhengig av at du har en innlevelse og leser teksten på disse kortene her, for det er de som gjør spillet levende. Dead of Winter er et spill som engasjerer veldig sosialt, og det er et interessant spill, mye psykologi, og du har hele tiden følelsen av at du må gjøre noe som ikke er lov, fordi du har en agenda som ikke du kan gjøre noe med for å vinne spillet. Men spillet har et par små ting som gjør at jeg ikke er så fullt glad i som jeg kanskje burde være. Fordi spillet tar lang tid. Det tar mye lengre tid enn jeg vil forvente. Jeg har jo et favorittspill av typen her, som er Battlestar Galactica. Det tar litt tid å spille, det tar mye å sette opp, det er mye biter og mye å lese seg inn i, men det er veldig givende. Alle spillerne er hele tiden engasjert rundt bordet, du må gi stemmer på når ting betyr noe. Mens i Dead of Winter, så er det din tur, du gjør ditt, og så venter du. Du venter til det er din tur igjen. Jo flere karakterer du styrer, jo mer kan du gjøre. Og av og til hender det at du har én karakter igjen, mens den andre spilleren har fire. Så den andre spilleren får gjort mye mer enn det på sin tur. Det er mye gøyere for den spilleren enn for deg selv. Og spillet kommer med tre typer moduser. Short game, medium game og long game. Og avhengig av hvor lenge du vil spille spillet. Og jeg synes short game, når short game tar to timer, da kan du gjerne tenke deg medium og long game, hvor lang tid det tar. Jeg har spilt long game én gang for lenge. Åh, det var ikke gøy. Sitter der og bare venter på at spillet skal bli ferdig. Men short game, det er gøy. Det er det. Men jeg vil ikke anbefale å spille med maks spillere, for det kan ta litt tid rundt bordet, særlig hvis noen andre spillere får mer karakter enn det du gjør. Men Dead of Winter, det er et solidt spill. Det skaper mye engasjement, og det har gøy tematisk innlevelse også. Så det er absolutt en anbefaling, det er det. Utenom det lille problemet. Så det har ikke slått ut Battlestar Galactica for min del, men det står flott på egne bein, og det er en grei anbefaling. Særlig hvis du liker zombier, men også hvis du ikke liker zombier. Og det er mye enklere å komme inn i dette spillet her enn Battlestar Galactica. I tillegg så synes jeg den her agenda-greiene i Dead of Winter fungerer bedre enn i BSG. Men sånn er det. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspillet Takas. Håper å se deg igjen i neste episode.